I Nordland så har vi vært på ryddetoppen i mange år. Folk i Nordland er kjempeflinke ut på strandene og rydde. Vi har, i fjor var det med 11 000 frivillige på ryddeaksjonene. De plukket til sammen 219 tonn avfall. Og det er en kjempefin ting at vi har de frivillige, og så er det også sånn at bedrifter og forskjellige institusjoner også bidrar, så alle er med på en dugnad og rydder på strandene. Men skal vi si til spanjolene da? Skjerp dere! Ja. Ja, skjerp dere!